Jeg sitter og redigerer thumbnail-bildet til videoen vi skal legge ut i dag. Som Pia har tatt taste-test sammen med mamma. Så da fant jeg ut det at... og vi bruker da et bilderedigeringsprogram som heter PicMonkey. Som er en sånn gratis greie på nettet. Så det bruker vi da. Så nå skal jeg bare få ordnet opp i det, og så skal jeg få lagt ut videoen. Hvor ble det bildet, tror jeg? Ja, ja. Jeg nevnte det i direktesendingen på søndag, at jeg ventet på en pakke fra, hva heter det? Hennes Maurits. Og nå har han kommet. Det her tror jeg er en genser. Ja, det er en genser. Og så har jeg en kjole. Overraskende, ikke sant? Kjole. Her. Så kjøpte jeg et skjerf. Dette er sånn kjempestort, jeg tror jeg. Så det blir deilig og godt. Så kjøpte jeg også leggings. Det er noen push-up leggings. Tydeligvis skal du døtte rumpa di opp. Så det blir jo fint. Så kjøpte jeg... treggings. Ikke sant? Som da tydeligvis er leggings... bare... nei, jeg vet ikke hva det er som jeg er, men jeg kjøpte det i hvert fall. Så kjøpte jeg skinny high jeans. Fordi jeg kjøpte alt sammen på 50%, så det var egentlig ganske billig. Og så kjøpte jeg den skikkelig søte t-skjorte her. Som det står OK, but first coffee på. Noe som er litt morsomt siden jeg ikke drikker kaffe. Men shit der. Og så kjøpte jeg meg sko, som jeg er veldig spent på om passer. Så vi får sjekke. Hvis jeg har på meg tynne sokker og kanskje strømpebukser, ikke tights, for de var litt trange over leggen, så kommer de til å passe. Men jeg synes de var dritkule i hvert fall. Det her var, jeg hadde glemt, det var ikke t-skjorte, det var sånn, hva heter det for noen, crop top type ting. Men den var søt da. Det blir jo mest sånn, for når jeg er her hjemme og bare skal daffe rundt eller noe sånt. Buksa passer også. Se her ute, nå viser jeg magen på YouTube. Arr. Men ok, jeg hadde aldri trodd at den her skulle passe. Han er litt, det blir litt blubb, som jeg kaller det. Men hvis han vier seg ut litt, så går det. Morgen, morgen. Så, det passer. Så var det genseren. Jeg antar, eller jeg innser jo det at vi er i helt feil årstid til å gå med tjukke ullgensere. Men, og den her bestilte jeg i en størrelse større enn det jeg trengte, for den her ville jeg ha stor og kosete og liksom sånn, ja. Jeg innser også at det er ikke sikkert det er det beste lyset her inne, men i hvert fall, han er hvit-ish kremfarget, I don't know. Men han passet i hvert fall, og var veldig deilig å ha på seg. Vi skal å feire bursdagen til Iselin nå. Og vi har kjøpt gave til henne, liksom bestående av noen av favorittingene våre. Så vi har kjøpt Garnier Micellar Cleansing Water til henne. Og så har vi kjøpt, Guro har kjøpt av det, Guro som har fikset det her. En utrolig fin toalettmappe. Og oppe der, og vi viser dere hva vi har kjøpt nå siden... hun ser jo ikke det her før, etter hun har fått gaven i hvert fall. Så har vi kjøpt en Babylips Dr. Rescue. En Full Throttle NYX leppestift i en utrolig fin farge. Dette er nummer 7. Den var fin. Den ønsker jeg meg også, merker jeg. Så har vi kjøpt en øynskygge fra Hennes & Mauritz. En Miss Manga. Mascara fra L'Oreal. Nei! Så har vi kjøpt en av de neglelakkene som jeg er så glad i farge 222. Og så har vi også kjøpt en Lush Lip Vinyl. Så da ligger det oppi. Og så er det fire bøker om baking.
Ja, og så er det 4 bøker om baking, for Iselin er bakemester i deluxe. Og så har vi kjøpt kort. Guro har kjøpt kort. Og så på TG her så fant jeg sånn message in the bottle, så på den lappen der skal vi skrive litt mer sånn heartfelt type ting da. Kult! Jeg har fått pakka mi fra bokkilden, så jeg tenkte jeg kunne vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg har kjøpt en sånn trilogi ting. Jeg har helt ærlig ikke jeg vet ikke noe særlig om, men jeg fant en lapp i lommeboka mi der navnet på den bokstaven her var skrevet ned. Og jeg er alltid sånn at jeg tar alltid notater hvis jeg finner bøker som jeg har lyst til å lese og sånne ting, så skriver jeg det alltid ned. Så jeg fant ut det at det er jo en grunn til at jeg har tatt og skrevet det ned, så det er 3 bøker. Så nå har jeg litt å lese i sommer, og så har jeg også kjøpt boka til Fleur de Force, som er en YouTuber. Den her hadde jeg egentlig lyst til å kjøpe meg når jeg var i London i november, men så rotet jeg meg aldri til det, og så kjøpte jeg Tanya sin i stedet. Så nå bestilte jeg den på bokkilden. Meg har dere ikke sett før i dag. Jeg tror helt seriøst, det her er første gangen jeg er i vloggen i dag. Dere hørte stemmen min tidligere, men dere har ikke sett meg enda. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skulle si engang. Jeg sitter og hadde tenkt å prøve å begynne å lese litt i Boki. Jeg hentet i stad. Så tydeligvis skal jeg ikke begynne å lese i Boki. Jeg kan lese, men jeg må bare ikke følge med på hva jeg leser, for jeg må se hva Guro holdt med. Men det er sant, jeg hadde helt glemt at vi måtte finne stash til roadtrippen. I dag har vi booket turen til København, så nå blir det København-tur i slutten av juni. Vi har betalt den i hvert fall. Booket hadde vi gjort her i dag. Ja, det er sant. Vi har betalt den i dag. Magen min er ikke helt som man skal være, merke. Jeg har slitet i noe helt siden mandagskveld. Det var jo mandagskveld det begynte, var det ikke det? Ja, for det var jo når jeg sendte melding til deg når jeg var på jobb. Det var mandagskvelden, var det ikke det? Ok. Guro kunne ikke bryt seg mindre. Hun bare, Pia, kan du komme hit? Det er ikke noe jeg ikke bryr meg, men jeg husker når du har vondt i magen. Nei, ja, det er siden mandagen. Og jeg er fortsatt liksom ikke bra, og jeg synes det er litt irriterende. Så nå får kroppen til Pia skjerpe seg. Bortsett fra det så møtte vi, jeg vet ikke om dere husker, jeg tror det var mandagsvloggen det var faktisk, så snakket jeg og Guro om en gammel kompis av oss som hadde fridd til kjæresten sin på en veldig romantisk måte. Vi traff på dem på Mossporten i dag, noe som var utrolig koselig. Jeg og Guro bare kastet oss rundt halsen på henne, og det var første gang vi møtte henne. Men, så jeg håper ikke vi liksom skremte vett av henne. Men det var veldig koselig å stå og prate med dem, og vi sto og pratet med dem en stund. Så det var veldig koselig, så vi håper det at vi skal få fristet dem til å komme på en middag en dag i sommer. Kanskje vi kan grille eller noe sånt. Ja, Guro har jo kjøpt vår elektrisk grill, tross alt. Men nå skal jeg gå og se på hytter, tømmerhytte eller et eller annet sammen med Guro. Da sier vi natta for i dag. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på. Ha en flott dag. Og så skal vi sove godt. Natta!